Ja, men jeg noe vestlending da, av blod, fra både Rogaland og Hordaland. Så, og jeg gikk jo fisk veldig godt, vokste opp med masse fisk, det der med du også har gjort. Absolutt, ja. Ja. Men spiser du mye fisk? Sei. Mye sei, ja. Seiblokke. Men har du litt sånn aversjon mot mye av det du spiste da du var liten, for du ble drittleide, for du fikk så mye av det? Skal jeg være helt ærlig, så tror jeg det var sånn at mat var mat. Det var, jeg er oppvokst i en familie, en stor familie, med 7 søsken totalt. Ja. Og det var aldri restet. Så jeg tror ikke, kan ikke huske at det var, jeg tror ikke vi visste at man kunne ha preferanser i alt mat, eller liksom like eller ikke like det. Jeg tror ikke det var noe som på en måte en tankegang som eksisterte. Ja. Altså, man hadde ikke forstått det, at det var faktisk mulig også, å ha ideer om at noe ikke skulle spises, noe skulle spises. Så, nei, men vi spiste mye fisk, det gjorde vi, og mye sånne blokker, som, jeg tror ikke de finnes lenger, men da fanns det ikke sånne blokker av sammenpresset seifilet. De finnes det nå? Ja. Dette har vi snakket om tidligere, det tror jeg kom det til meg her, men det finnes i frysedisken, jeg tror faktisk alle frysedisker, fordi det den fisken jeg bruker alltid i fiskesuppe. Ok. Ja, for da tenker jeg det litt sånn råflott å bruke helt fersk fisk i fiskesuppe. Jeg vet ikke om det har så mye for seg, i og med at den ligger der i bløt og bare blir litt sånn, som en liten svamp. Absolutt. Så fryst torskeblokk og seiblokk finner du i frysen. Billig som faen. Ja, nettopp det. Det var jo billig, og mormor var opptatt av økonomi. Så var det fiskeboller da. Ja. Fiskeboller, det var en klassisk rett, men den har vel litt sånn falt litt ut av den kritthvite liksom, fiskebollen. Ja. Altså den, i hvit saus. Ja, hvit saus, ja. Fiskebolle, hvit saus. Det hadde vi masse da vi var, også var små. Ja. Så det var sånn rotasjon. Det var sånn der når det ikke var fersk fisk, så var det fiskekaker, fiskeboller, det var hermetiske da, og så var det fiskepudding, var en gang, altså det var sånn rotasjon. Disse tingene, disse fiskeproduktene. Ja. Så der, men da var det vel, jeg bare gjette meg til på 80-90-tallet at det var veldig mye bedre og mer fiskeinnhold i det greiene der, eller kanskje helt motsatt. Ja, jeg tror faktisk dessverre i den grad det er noen effekt, så er det motsatt. For nå har man blitt veldig bevisst på dette med fiskeprosenten, så ser det fiskekager for eksempel, 85% fisk og så videre og så videre. Det lå sånn rundt snøyt 50% veldig mye, altså du ser på den klassiske fiskebolle, altså hvilken er det? Vestålen fiskebolle, så er det vel mindre enn 50% fisk i bollen, hvis jeg ikke husker helt feil. Du skal ha den der lekkere fiskebollekonsistensen. Ja, det vet du det. Og litt luftig og litt fin, så tror ikke du kan ikke ha for mye fisk. Nei, du må henge ihop, vet du. Og det må være ganske solidt også, og du ser jo det, det er som en sprettball, og så slipper han der, så jeg tror ikke han spretter helt opp igjen, men. Du hører noe vakkert som jeg må komme på her nå, det er jo fiskeboller, det er jo litt sånn som havets mozzarella. Ja, havets mozzarella, ja. Det blir veldig vanskelig om du skulle oversette det til engelsk. Fishballs, det har jeg synes er veldig rart. Skal jeg prøve å se hva Google sier om det? Translate, skal vi se. Fiskeboller. Fishballs. Hva da? Det er fishballs. Ja, det er fishballs, ja. Det gjør bare så rart ut. I hvit saus. Fishballs in white sauce. Godt med bacon til da. Ja. Ja, så det, fiskeproduktene kommer vi inn på etter hvert. Vi har vært innom oppdrettsnæringen i forrige episode. Nå tar vi, og dette her, dette er jo ikke ditt, skal vi si, hovedvirke og hovedområde. Dette er dette med vill fisk. Det er jo på land, du, om vi ikke liker det aller best, det er for sånn som hvor du kan allermest. Ja, det er det jeg kommer ifra. Ja, det er det jeg kommer ifra. Yes. Fra jorda. Riktig. Ikke fra havet. Nei. Så, men vi skal nå i hvert fall komme oss gjennom de mest kjente typene av villfisk, innhold, litt hvordan det hentes. Jeg vet ikke på en måte hvor mye research, hvor mye du har innenbords med fiskenæringen. Nei, altså, jeg kan jo noe, fordi
Jeg har blant annet en bror som en fiskehistoriker. Jeg håper det var riktig å kalle han det. Kanskje jeg ble, får en sin telefon etterpå. Men det er jo interessant da, for det er jo en veldig stor matnæring i Norge, fiskeindustrien. Både lakseoppdrettssjøsak som vi snakker om, og villfanget fisk. Hvis jeg ikke tar alt for mye feil, så er det omtrent lik mengde fisk som fiskes for mat som det produseres i fiskeoppdrett. Hmm. Altså, jeg tror det var 1,5 millioner tonn på hver. Nå blir jeg alltid usikker når jeg snakker om hva det er 1,5 milliarder kilo, eller hva det er. Altså, men la oss si 1,5 millioner tonn. Jeg tror det var det. Okay. Jo, det var det. Så, ja, så kan vi ta hva som er de viktigste fiskene da. Altså, fangst og hva vi spiser er ikke nødvendigvis akkurat det samme, fordi det er veldig mye blir eksportert, ikke sant? Mm. Så her, i motsetning til på landbasert, så er produksjon er lik konsum. Ja. Men ikke på fisk, for der er det jo eksport. Og så er det veldig mye import, og det er egentlig veldig merkelig, fordi når vi skal snakke om disse fiskeproduktene, så er det jo veldig ofte det basert på ikke norsk fisk. Ja, det har jeg vært veldig observant på. Vært nøye på når jeg sjekker disse fiskeproduktene. At hvor er det kun torsk? Altså jeg går jo kun for de produktene som har bare torsk, hyse, seie seg. Men det er jo en annen som har et litt sånt funky navn, som jeg tror det er sånn oppdrettsfisk som de kommer fra Sør-Amerika, stemmer det? Eller, ja, altså, det er, som går igjen på alle pakkene. Ja, men la oss ta det, vi skal komme til det, for jeg er klar, det er litt morsomt det der. Mm. Men hvis vi tar de, hvis vi tar konsum og fangst og torsk, ja. Er jo i alle fall når det kommer til konsum i Norge, så er det den viktigste fisken. Vi spiser omtrent like mye torsk som laks. Så vidt jeg husker. Og da er det hele torskefamilien, eller? Nei, da er det liksom skrei, torsk, altså den, hva heter det, kadua, eller hva den heter det, på latin, men den torsken som jeg tenker på som torsk. Det er andre torskefisker i torskefamilien som spiser. Men da tenker jeg på torsk altså som den norske torsken. Ja. Så er det spiser vi og sei, ja, som er et veldig viktig produkt. Ikke fullt så mye som torsk, mener jeg, men det er også en veldig viktig fiskeart som vi spiser. Og så er det... Det er alltid den billigste fisken i fiskefisken. Ja, den er billig. Jeg vet ikke hvorfor... Ikke heller. Styrer folk unna den da? For jeg kjøper nesten utelukkende alltid sei, fordi jeg vet at den er veldig grei å steke. Ja, altså jeg kjøpte faktisk en kilo seifilet. Det var på tilbud og greier. Kostet, jeg tror det var 75 kroner kilo eller noe sånt. Det er jo billig i disse dager. Gratis. Og, men når jeg spiste den så tenkte jeg at ja, kanskje det er vel ikke heilig, ganske, ikke fullt så god som torskerne. Ja, det er liksom, det er noe med seien som jeg tenker, eller kanskje jeg tenker at den var billig, det får jeg tenke at den smaker ikke så bra. Vender du den i mel før du steker den, eller? Hæ? Vender du den i mel? Ja, den er i mel, ja. Så altså, steker den i smør og hiver opp i løk og i rømme og sånt, det klassiske greier det da. Så sitter du og tenker deg, du sitter og lengter etter torsken da, når du sitter og spiser tygger i deg seien der. Men er det klart, hvis jeg hadde, det er liksom ikke så vanlig å koke seien. Nei. Men det vil jo være den rettferdige måten å sammenligne sei og torsk på, rent smaksmessig. Ja. For det, ja. Så, men i alle fall, sei er en veldig viktig fiskeart, og så er det makrell. Makrell, ja. Den kommer vel på lenger ned på lista. Mm. Og deretter så er det ingen som kom opp i de nivåene som disse fiskeartene jeg allerede nevnte. For jeg hadde tippet at makrell, det må være ganske høy til demografien da, sånn fra min, jeg husker faren min kjøpte jo alltid mye makrell og sånt, og jeg vet ikke om det, og makrell også bakes inn i disse makrell i tomatproduktene, at makrell har en del, at det drar opp volymet. Fordi jeg vil tro at det kveite. Ja, når du sier det, så er det jo ikke så ofte det er makrell på menyen som
som middagsrett. Jeg vil jo tro at steinbitt og kveite og den type ting har gått forbi, ja. Jeg mener jeg har, kan åpne PC-en og sjekke, men jeg mener at makrellen er blant de fem viktigste. Ja, det er bare en anekdotisk observasjon fra min egen meny ut på Fornebu her, hvor jeg driver og henger. Kaster vekk pengene mine. Ja, jeg tror at ja, så torsk og laks, ja. Det er tre produkter, fiskeprodukter som dominerer. Ja. Det er torsk og laks og farseprodukter, altså fiskebolle, fiskekake. Altså. De yes. er omtrent like store. Aha. Vi spiser omtrent like mye hver de tre typerne der. Det er jo litt morsomt. Og så kommer makrellen, ja. Så 17 millioner... Nei, skal vi se. Ta de tallene der, for de kan forholde seg til. 17, det er 1000 kilo, altså 17 000, det blir 17 000 tonn? Ja, 17 000 tonn, takk. 17 000 tonn. Med laks og torsk og farseprodukter, og så kommer makrellen deretter på 6 000 tonn. Akkurat. Det er interessant, fordi jeg tipper at makrellen går inn i produkter, ja, altså. Jeg vil gjette meg til det framfor middagsasjetten. Ja, men hvilke andre? Jeg kan ikke komme på annet enn makrell i tomat, som for øvrig er et herlig produkt, spør du meg. Absolutt. Jeg elsker makrell i tomat. Jeg er helt over av glede at minstejenta mi slafser i seg makrell i tomat. Ja, og makrellen er jo, vil jeg si, blant de sunneste av de fiskene som jeg nevner her, på mange måter. Ja. Det er mye av det fiskefettet som er usedvanlig rikt på omega-3. Fiskene deles jo i magre og sånn middels mellom magre og fete. Ja. Laksen er blant de mellomfete med ca. 15% fett i seg. Villaksen? Både villaks og tamlaks. Det er ganske likt sånn fettinnhold, så det er ikke spesielt fete, men ikke spesielt magre. Okay. Men så har du sild og makrell, ja, som kan ha over 30%, eller oppimot 30% fett i seg, ikke sant? Ja. Avhengig av årstiden da, sommermakrell, vintermakrell. Den slanker seg om vinteren, derfor er det mindre fett gjennom vinteren enn om sommeren, eller om høsten da. Men sein og torsken, det er det noe det aller, aller magreste? Ja, ja. Sein og torsk, altså torsk inneholder mindre enn 1% fett. Mm. Og derfor så er jo torsken kjempegod slankemat av den grunnen, altså det er ren protein, ikke sant? Ja. Akkurat som kyllingfilet og sånt. Men så er det ikke da disse verdifulle omega-3-fettsyrene som ellers sjømaten er en så viktig bidragsyter til, de langkjede omega-3-fettsyrene. Så både torsk og sei er hvitfisk og mager hvitfisk. Sild og makrell er de som er feite og usedvanlig rike på disse sunne fettsyrene. Ja. Er det dessverre ting som tyder på at vi er på vei litt sånn bort fra, altså makrellen har jo vært innom, jeg kan ikke huske i hvert fall noen i mine kretser, og folk som er yngre enn 50 som spiser noe særlig makrell, som jeg vet om nå, hei til alle dere på Vestlandet som sitter og gaffler makrell akkurat nå, så får jeg ha meg unnskyldt, men og sill også, så det virker som sånn, en type som jeg bare husker fra faren min, og jeg husker vi var og hilste på Sillakongen og fikk hele den historien der, og at det her var et sånt, et ordentlig norsk, solid produkt. La oss slå et slag for makrell og sill. Ja. Fordi, for det første er det med sunn, er det sant? Altså omega-3-fettsyre, unike kilde til det, og så er de det er blant de mest bærekraftige villfiskartene vi har, fordi de fanges i en prosess som er mye mindre energikrevende enn mye av torskefangsten, for eksempel. Mm. Fordi de er jo fisker som såkalt pelagiske fisker, som svømmer i flokk. Schools, som det heter på engelsk, jeg vet ikke hva det heter på norsk. Stima heter det. Ja. Store stima. Og den prosessen med å fange dem inn med sånne nett, er mye mer bærekraftig, det brukes mye mindre
råolje i driften av båtene. Ja. Så de kommer veldig godt ut bærekraftsmessig. Så der er det bærekraftssunnhet. Begge taler for makrell og sild. Makrellen kan steigas, ikke sant? Så det er kjempegod til det. Kan sikkert, kan man, ja, jeg vet ikke om koking er... Makrell i tomat, litt mer salt i makrell i tomaten er min eneste kritikk av makrell i tomat. Ja. Men det skal vi snakke om senere, om det er et problem. men silla, ja. Den har jeg stort sett bare spist som spekesill. Ja. Hva skal vi gjøre for å få sillen inn i kostholdet? Altså, ja, hva skal vi gjøre? Ja. Finne på retter som ikke bare er spekesill. Men jeg vet, det går helt sikkert an å lage sild på andre måter også. Fersk sild steikt i panna, kan man få tak i fersk sild? Ja. Man kan kanskje, i sånn vanlige, så vanlige folk, ikke sikkert på en delikatessebutikk på Fogner, men som i vanlige butikker, jeg vet ikke hvor mye det er lett å få kjøpt sild. Hva hvis du kjøper sild på Meny eller Ki, Meny eller Ekstra, på Rema 1000, som nevner alle kjedene, så ikke holder meg til bare Norgesgruppen. Hvis du kjøper sild i butikken, hva er det alltid lake eller stort sett, eller? Altså, det finnes i hvert fall spekesild. Det får du kjøpt i en hvilken som helst butikk. Og det er jo utgangspunktet for den klassiske sild og potetretten. Men er det mye tap i spekeprosessen? Ja, det er jo en... jeg tror, men jeg er faktisk litt usikker. Altså, det er jo en salting. Det er en konserveringsmetode, ja. Denne spekesilla. Det var vel sånn opprinnelig at de ble lagt ferske ned i disse... denne saltlaken, om det er andre ting oppi. Nå kjenner jeg at kunnskapen svikter, men da det, må jeg bare være veldig tydelig på at jeg er usikker, men jeg tror at det, fisken legges ned uten noe varmebehandling og konserveres med bruk av salt, eventuelt noe sukker også, det vet jeg ikke, litt avhengig av hva slags sild man lager. Den er i hvert fall veldig salt. Når den hendes opp, jeg er ganske sikker på at den ikke er varmebehandlet. Og dermed så tenker jeg at brent bortsett for saltet, som det er veldig mye av, så vil jeg ikke si at den har tapt seg veldig mye, hvis den er godt konservert. Det er jo ikke noe oksidering, altså ødeleggelse av fettet for eksempel, fordi den ligger i en anaerobe forhold. Om det er noe fermentering, jeg er ikke sikker på, men... i den grad det er det, så jeg tror ikke det er veldig mye. Sånn at jeg vil si det er en god måte å spise sild på. For det er jo litt av den tradisjonelle problemet med silden, er jo at når du først får sild, får du enorme mengder. Mm. Norsk kystsamfunn, eller hele Norges velferd, har jo vært knyttet til sildefluktasjonene i sildefangsten, ikke sant? Det var en voldsom... den ble plutselig borte i 20 år, og så kom den igjen. Ja. Så silla var veldig viktig, og når den ble borte, så var det jo uår. Men den ble konservert ved å legge den i salt, denne saltlaken. Da. Men hvordan var det vi spiste? Var det bare silla og poteter som var den gode gamle varianten? Helt sikkert mange flere... fordi silla var vel her før poteten, så poteten kom jo ikke før slutten av 1700-tallet, begynnelsen av 1800-tallet, begynte å få en særlig utbredelse, så må jeg ha det helt sikkert måte å spise silla på, som ikke var silla og potete. Men silla og potete, jeg synes det er en herlig rett, altså sill, kokte potete, rødbeta, sylte rødbeta, rå løk, fine greier. Rømme? Ja. Ah,
Altså, jeg blir sulten bare med tankene, altså. Du er ikke, enig her? Jeg har spist for lite silt at jeg greier å få de gode minnene. Så det, jeg har, du må lage det selv, vet du. Ja. Så får du... Så, og det, du må passe på at det er forskjell. Det er jo kryddersilt, altså. Det er noen som er krydder, noen som ikke krydder. Ja. Og så må du... passer på dette med om du må vanne den ut eller ikke vanne den ut, i forhold til hvor salt den blir. Mange av de du kjøper i butikken er jo allerede vannet ut. Så må du ta stilling til om du vil vanne ut litt mer, for eksempel. Ja. Ja. Ja, men i alle fall så er det en rett. Så det er faktisk den eneste retten jeg kom på on top of my head, som det heter, kjenner til når det gjelder sild. Ja. Men det går helt så gjerne sterkest fersk sild også i panna, det sier jeg godt det også. Ja. Så, okay. Men skal vi gå videre ned med lista der? Skal vi ta for oss dypvannsfiskene, kanskje? Ja, så har du en haug med andre fisker som, og da etter hvert som det blir mindre og mindre kvantum, så vet de mindre og mindre om hvordan de fanges, men du har jo ikke så flyndrefiskerne, ikke sant? Så rødspette. Det er sånn kapteins fylte rødspette, kjenner man kanskje til hvis man hadde travlt når man skulle lage middag. Så rødspette er jo en fisk som man fisker etter. Sjekk den ligger bak på bakken da. Ja, det er vel sjekket bak på bakken, og er det faktisk, jeg tviler på at det er 100% rødspette oppi der. Det er vel sånn at de har vel 25% rødspette, og så 24% eller noen sånn der søramerikansk skvulpefisk eller noe. Ja, ja, det er helt riktig, for, og nå kaller de ikke lenger kapteins fylte rødspette. De kaller det bare kapteins fylte. Oh, ja, selvfølgelig. Jeg sjekker faktisk på noen pakninger nylig, og da så ser man at det er ikke rødspette som er... Fader, det er sånn der at det egentlig er greit, at når de her osteprodusentene også bare kommer produktet revet, altså det er så utspekulert at det er faen ikke mulig. Bare sånn en pose hvor det står revet, og så bare sånn, åja, det står ikke revet ost, det er bare revet noen sånne jævla melkeprodukter. Nei, ikke sant, ja. Ja, det er mye sånne sleipe triks. Ja. Men, og alle disse altså, uvor og alle disse kjenner ikke så godt til hvordan de fiskes. Men uvor er vel en dypvannsfisk. Veldig, eller jeg vet i hvert fall i Nord-Norge så er det mange som har vokst opp med uer veldig mye i barndommen til nesten spøy. Og det er så viktig at du må skrape av disse skjellene. Så hvis man ser uer i butikken, det er kjempegodt. Jeg tror det ligger på 200 kroner kiloen ish. Men bare få betjeningen til å bare skrape av de greiene, så er den good to go. Kjør den i stekten. Nydelig. Ja. For oss, det er jo veldig mye god fisk. Ja. Altså, kveite og ylke. Ja, har jeg spist? Hæ? Ylke? Ja, ikke den, hva heter den der som han der greiene hengende framfor seg? Nei, breiflabb. Breiflabb, ja. Breiflabb er et nydelig kjøtt da. Breiflabb er kanskje, jeg vil si piggvaren er en nummer én for min del. Ok. Og det kanskje har litt med at den har litt sånn litt terskel for å lage hjemme også. Det er litt størrelse og litt prosjekt, og så er det litt sånn festmat, men breiflabb, den går midt mellom en ordinær middag og festmat. Den er liksom havets biff, altså. Fast i fisken, fantastisk smak. Kjør litt risotto der. Altså, det breiflabb, den forsvarer prisen. Ja. Altså, det er jo veldig mange av de fiskene som ikke spiser veldig mye, men som er jo delikatesser, ikke sant? Men som ikke utgjør veldig mye av vårt fiskekonsum. Men den som utgjør, og det, nå kommer vi tilbake til det du ville inn på, så er det to arter. Det er en torskefisk som kalles Alaska Pollock. Yes. Jeg tror ikke det finnes noe norsk navn på den. Jeg tror den bare kalles Alaska Pollock også på norsk. Og den, det er torskefisk, men den er det ikke så mye av i Norge. Den fanges først og fremst utenfor Kanada, tror jeg. Oppi, står det der? Alaska Sei. Alaska. Alaska Sei. Alaska, sa jeg. Ja, men det er en torskefisk. Det er en torskefisk. Nei, så rart. Men det er kanskje seien også. Så det her kan hende med, ikke kan zoologien godt nok. For ingen broren din. Men i hvert fall hører til torskefamilien. Og hvis du ser bildene, så ser du at han er jo ikke så, han virker liksom litt mindre delikat enn en vanlig torsk, men den er veldig mye brukt. Det er faktisk en, jeg mente jeg leser en plass, det er den mest fiskearten i verden. Det er Alaska Pollock.
Og det brukes da som sånn fyllmasse? Det brukes i typisk bearbeidet produkter, for du får ikke kjøpt denne Asker Pollock i butikken, tror jeg. Så det, er en grunn, det må være en grunn til det. Det må være noe med at... jeg vet ikke, men det er helt sikkert billig. Det, helt sikkert. Det kan vi slå fast. Men det er helt sikkert ikke noe gale man heller. Nei. Man er sikkert like sunn som torsk, for all del. Mm. Men det er kanskje noe med filetene mindre enn, eller et eller annet sånt som gjør at han ikke har liksom fått noe gjennombrudd som på noe det fisk, som i sin opprinnelige form. Det er vanskelig for å tro at den skulle kunne overgå seien og torsk på smak. Hvis den hadde gjort det, så tror jeg den hadde godt blitt et produkt deretter med høyere etterspørsel, kanskje? Kanskje. Men det er jo også noe med dette med formen på fisken, altså det med at det er tilstrekkelig store filéer, så du kan lett filetere ut og sånt. Det er sånne ting også som spiller inn. Så den finner du i omtrent alt av fiskeprodukter. Så finner du den. Ikke alt. Det er noen som har, som du sier, sier til med torsk, men den veldig ofte finnes den. Ja. Og den andre som ofte finnes, og det, den er litt morsom faktisk, det er jo det som kalles kvitlaks. Ja, det har jeg også sett. Ja, det er de to som går igjen. Kvitlaks. Ja. Kvitlaksen, den heter egentlig vassil. Hæ? Det er ikke så bra ut. Skjønner at jeg fikk nytt navn. Nå husker jeg ikke om den er i laksefamilien. Det kan være godt henne. Men i alle fall, faktisk, det er kvitlaks. Man oppdager det at denne vassil, som man før ikke var så veldig interessert i som mat, så oppdagte man den vassilkjøttet. Det hadde veldig gode bindeegenskaper. Så det var veldig nyttig å ha i sånne fiskeboller og fiskekvark og den typen ting. Men så tenkte man, vassil høres ikke så bra, så man søkte faktisk et eller annet departement om å få lov å kalle han kvitlaks i stedet for. I 1978, for å gjøre fiskeslaget mer attraktivt for brukerne, ble det i 1978 søkt fiskeridirektoratet om å foreta et navnebytte fra vassil til hvitlaks. Ja. Biologisk sett tilhører vassil av laksefamilien og har hvitt kjøtt, derav oppstod navnet hvitlaks. Nettopp. Dette var før altså man hadde sånn kommunikasjonsbyråer og sånn. Her satt det liksom bare en gjeng, da var sånn, kvitlaks, det er flott. Men de fikk ikke lov. Gjorde ikke det? Nei. Nei. Men så har det blitt så etablert allikevel. Jeg mener jeg leste at de fikk ikke lov. Nei, okay, så er det egentlig ikke lov å skrive kvitlaks, men... Ja. Fiskeridirektoratet godkjente ikke navnebytte, men hvitlaksnavnet festet seg hos folk. Det er jævla at det er høyt nivå på dette, skal vi si, PR-arbeidet. Ja, ja. Og kan i dag oppfattes som et synonym. I Norges råfisklags fangst- og prisstatistikker har vassila konsekvent blitt omtalt som kvitlaks i flere år. Så da er liksom, den er godt kjent og brukt i fiskenæringen. Men i Sverige, Danmark, Island og Tyskland så heter den gullaks. Gullaks, ja. Det var enda bedre. Ja, det er enda bedre. Å, her er gullaks hit. Ja, da tar vi det. Det høres jo kjempebra ut. Men jeg tror ikke du kan få kjøpt den heller som fisk i butikken. Så den er, det er bearbeidet produktet. Og jeg prøver faktisk å sjekke ut en næringsmessig sammensetning, bare for å se hvordan den kommer ut. Men jeg har ikke noe... Det er ingen grunn til å tro at det ikke er sunt fiskeslag, da. Ja. Men det går inn i disse bearbeidet produktene som jo ikke er så... gunstig å spise som å spise selve fisken, ikke sant? Ja. Av mange forskjellige grunner, det kommer vi kanskje tilbake til. Fiskerøtt er noen jævla smarte kremmere, sånn kapitalister som bare vet hvordan de skal greie å få solgt alt sånn greie. Og det er jo, den kalles også for Argentina Silus, eller på engelsk Greater Argentine, som da indikerer sølv. Så det er, liksom, det er en opphausing av produktet for å kunne som sikkert eksportere og bruke det til andre ting da, i næringen. Nettopp. Men man må ikke glemme at disse fiskeproduktene som fra et ernæringsmessig synspunkt ikke er så gunstig å spise som... Det er alltid lurt å spise råvaren. Det er alltid lurt å begynne med råvaren. Mm. Men så må man ikke glemme at noen av disse produktene, altså det er på en måte, man kan også kalle det ressursutnyttelse, ikke sant? Vi har fisker som mye beining for eksempel, men der man allikevel klarer å få ut kjøttet gjennom med sentrifugeringsprosesser eller andre mekaniske prosesser, så har man en fiskemasse, ikke sant? Og da
kan man kunne jo så solgt den i sånne pakker med fiskemasse, så man kunne lagt det selv, men da blir det jo mest rasjonelt å prøve å tenke seg produkter man kan lage som gjør at man kan utnytte denne råvaren. Så det gjelder jo alle prosesserte animalske produkter, at det, her er det ikke, det er liksom, det er to sider av saken, som så ofte, ikke sant? Ikke bare slemme kapitalister som skal lure folk, det er også noe med at man må liksom, man må finne en måte å lage mat av, da. Ja. Ja, det man kan se det fra to sider, men kan vi si at det er litt mer etisk riktig å spise produkter med hvitlaks enn det er Alaska Pollux, siden den importeres over Atlanteren? Ja, altså, jeg vil jo tro at det vil være mer etisk, i hvert fall mer bærekraftig å spise fisken som har reist kortest mulig. Men vassil, jeg er ikke sikker på om hvor mye, det fiskes en del vassil i Norge, men det er mulig at denne vassil i stor grad er norsk, men det er ikke jeg sikker på, for den fiskes jo i mange steder i verden. Så hvor denne fisken kommer fra, det vet jeg ikke. Ja. Og det er jo litt paradoksalt at vi, som denne gigantiske fiskenasjonen vi er, så er det altså altså produkter med stort sett importert fisk, sjømat, er en dominerende del av vårt kosthold. Det er jo litt paradoksalt. Hvorfor? Ja. Jeg tenker, hvem er de første til å, det er jo den nye markedsføringstrenden, er jo å skrive uten, og så bare fylle inn med et eller annet. Hva produktet er uten altså uten palmeolje, bare sånn uten Alaska Pollock. Ja, dette produktet er ikke Alaska Pollock. Det er bare sånn, her, hva er det? Så begynner vi å kikke på de andre, faen, de her Alaska Pollock, det kan ikke være bra. Nei, men altså, det vil jo si at det vil jo være bra om man fremmer norsk fanget fisk i kostholdet. Det må jo være bra. På bærekraft, kanskje politisk også. Vil du si noe om, vi har jo snakket om en type prosessering av maten. Hvordan er det å spise disse fiskeproduktene? Ta det vanligste, fiskekaker er vel kanskje det vanligste. Ja, fiskeboller, fiskepudding, skjønner vi at det er vel nesten så å si ultraprosessert nesten i sånn fiskeprosessert, men fiskekaker. Hvordan er næringsopptaket med fiskekaker i forhold til villfisken? Det siste problemet med disse fiskekakene, fiskebollene og alle disse ferdigrettene som lages på Alaska Pollock og kvitlaks og så videre, er jo at fisken er tunnet ut med andre ting. Ja. Med stivelse for eksempel, ikke sant? Som jo er, det er ikke noe farlig å spise stivelse, men spise høyveste stivelse, men det er ren energi. Og fisken er jo en usedvanlig rik kilde til viktige næringsstoffer, og energi er ikke blant de næringsstoffene gjennomsnitts noe man får for lite av. Så er det ofte mye salt i de, ikke sant? Det er et problem, og det skal vi snakke om senere, at vi har et veldig høyt saltinntak i befolkningen. Og så er det jo jeg pleier ofte å si veldig mer en haug, men det er veldig upresis, for en professor, en hel rekke av forskjellige tilsetningsstoffer som finnes i disse produktene, som bidrar til bindeegenskaper, for eksempel sånn karagenan, som bidrar til smak og så videre, og så videre. Konservering kanskje også i noen tilfelle. Uten at jeg nødvendigvis mener det i seg selv er et problem. Jeg mener at det største problemet er egentlig at den verdifulle og høyverdige sjømaten er tynnet ut med ting som har veldig lav ernæringsmessig verdi, og at det blir for mye salt. Det kommer vi tilbake til, den saltdiskusjonen. Det er en sånn nye, jeg tipper det blir en ny store tema innenfor ernæringsverden, men er det ikke litt sånn at hvis det er mye av de samme ingrediensene i disse prosesserte produktene som vi da ser i den verste ultraprosesserte maten med kjøtt, og ikke engang kjøttprodukter, altså uten kjøttprodukter, er det ikke mye av de samme tingene som går igjen innholdsmessig når det kommer til disse tilsetningsstoffene?
Jo, det vil jeg tro. Det veldig mye det samme. Ja. Det konserveringsmidler, eller kanskje litt forskjellige krydder, men i prinsipielt, altså karbonader for eksempel, og fiskekake, har mye til felles. Mm. Bare det at, altså, unntatt smaken. Men ellers, mye av det som tilsettes er jo mye de samme tingene. Mm. Det er bindemidlet, det er konserveringsmidlet, og det er mye salt, og så videre, og så videre. Så hvis man har da, skal vi si, egne prinsipper, eller at man er veldig nøye på dette med ultraprosessert og veldig bevisst på det, så må man huske at det gjelder også disse fiskeproduktene da, egentlig. Altså, ja, ja, absolutt. Ja. Og det som man kan si da, er enda et argument mot fiskebollene. Det vil være at strukturen på fiskekjøttet er ødelagt. Ja. Og, ja, og fiskekaken også. Og disse som er basert på masse, fiskemasse. Mm. Og det kan ha noe å si for metthetsfølelsen. For at det er en viktig positiv egenskap med denne muskelmassen som man spiser både for fisk og landdyr, er at det, når man spiser som hele kjøttstykket, så blir det store, fremdeles ganske store partikler som kommer ned i magen, og de blir liggende der og gir langvarig mettelsfølelse og fordøyer sakte. Så det vil jeg si. Men jeg må bare nevne et annet produkt som sikkert mange har sett, det er surimi. Har du hørt om det? Nei, hva er det for noe? Det er egentlig fiskemasse. Ja. Og det tror jeg er typisk et produkt som er som er basert på å liksom få det siste trevlene ut av fiskeskrotten. Akkurat sånn som mukk. Mukk, ja. Som, det liksom, jeg tror det er, tror jeg i veldig stor grad det er på fiskenærings mukk. Mm. Nå er ikke jeg negativt nødvendigvis til mukk, for jeg er veldig opptatt av bærekraft, altså utnyttelse og sånn. Men jeg må nevne et surimi-produkt som er ultraprosessert, og alt er gale med det, og som er en fun fact, jeg elsker, og det er crab sticks. Du kjenner crab sticks? Ja, jeg har faktisk aldri spist det, men det er vel... Aldri spist det? Men nei, faktisk, jeg tenker meg, jeg har aldri spist det, men det er vel... Jeg elsker crab sticks, altså, jeg synes det er så vanvittig godt. Er det det samme som fiskepinner? Nei. Nei. Altså, crab sticks, de finnes i butikken enda, tror jeg, og noen som har gått litt av moten da. For det første er det ikke noe krabbe i de. Og ja, er det fylle i krabbe? Nei, det er ikke noe krabbe i crab sticks. Nei. Crab sticks er sånne pinner som hver enkelt, som er, det er litt sånn rosa på de, noe kvitt. Du må jo kanskje ha gått gjennom livet uten å vært i befatning med crab sticks. Det ble faen meg usikker. Aspik, det var splatter servert aspik rettet i din familie tydeligvis, for det var jo ofte crab sticks i, sånn, sammen med hermetisk hjerte og... Dette her har vi aldri hatt på vår middagsfasett noen gang faktisk, men dette her må jo da være noe som dukker opp på mye sånn sushi steder, jeg tror. Nei, men altså, det poenget er at det er basert på surimi, altså dette fiskemassen, som er tilsatt krabbesmak, og så videre og så videre. Men så friteres det først og fremst det her da? Ja, den er, du kan spises direkte, den er ferdig varmebehandlet. Så, jeg synes det er et morsomt produkt, det er egentlig en fun fact, for at den er faktisk, jeg synes den er veldig godt altså. Det passer i en større oppskrift med krabbesuppe og litt sånn krabbesalat, så kan man spe på om dette her for mettets følelse da. Ja, ja, det er billig da, ikke sant? Så det er jo et surimi-produkt. Men ja, så det var egentlig bare en sånn fun fact om en crab sticks, det er jo morsomt. Ja. Så jeg kanskje skal starte en sånn crab sticks fan club, og se om jeg kan få... For det er oppmerksomhet rundt at det her er fantastisk for det. Det er sånn der, når det blir hardere tider i Norge nå, så byr det kanskje litt sånn inn og finne. Da blir det inn med crab sticks, vet du. Ja. og sånn crab stick i aspik. Ja. Det er jo en klassisk rett. Ja, nei, men til de fiskeproduktene er jo, det er veldig sunt med fisk. Jeg har jo vel sagt det før, men de må jeg til med innrømme at de kanskje skårer til med høyere på
sunnhetsskalaen enn landbaserte animalske produkter. Men så må vi jo snakke også om andre fiskeprodukter. Ja. Leveren fra torsken. Ja. Og rogna fra torsken. Ja, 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 ja. Nå i disse tider kan man jo få kjøpe sånne delikatesser i butikken. Både lever og rogn er jo et fantastisk produkt, ernæringsmessig. Altså, leveren er nesten rett og slett for god. Mm. Altså, han er så rik på vitaminer at det kan være farlig å spise for mye av det, faktisk. Det er litt komisk, men ekstremt næringsrik. Er rik på vitamin A, vitamin D, leveren. Og rogn også er jo veldig, veldig rik på omega-3-fettsyre, for eksempel. Og det er jo leveren også. Kaviar er jo da rogn, torskerogn. Kaviaren, ikke sant? En mils kaviar. Det var kanskje feil å trekke frem den, men det er jo den som er den klassiske kaviaren. Det var vel en som omfattet den på 50-tallet. Ja, og den er den klassiske. Den er ganske lavt innehold, ikke det? Mils kaviar. Ja, det er sånn 45% eller noe sånt med rom. Er ikke også, det? Så har det kommet et par sånne fine andre produkter, og jeg kjøper jo alltid det til jentene, sånn den som har 60-70% rom. Ja, Lofoten. Ja, det er riktig. Det er 45% i den her klassiske mils kaviaren. Yes! Det er faktisk helt rett. Så er det vel oppi, jeg tror det er også oppi 60-70 på de. Ja, ja. Så det kjøper jeg bare. Til meg rogn til bedre. Ja. For det de tilsetter i tillegg til rogn er jo sukker og salt. Ja. Ikke sant? Ikke det, ja, det er ganske mye karbohydrater i det. Ja, det er sukker. Rett og slett sukker. Det er sukker, ja. Nei, det er sukker. Jævlig mye salt. Og vanvittig mengde salt. Så, men det igjen... Det var genialt, det er jo sånn på 50-tallet, og på 50-tallet, så, hvordan de klarte å introdusere et sånt produkt på markedet. Ja. Og det finnes bare i Skandinavia, hvis du har ikke sett det noen andre steder, altså Norge, Sverige, tror ikke det finnes i Danmark heller i noen særlig grad. Nei. Norge, Sverige, kanskje Finland, jeg vet ikke. Ja. Det her er dette produktet som utlendingene på besøk lurer på, jeg må si kaviar, så blir de veldig interessert, men vi må komme med tuber, så synker dale interessen veldig fort. Men er det da alt i alt bare, er det veldig lite å hente liksom sånn, hvor sunt er det egentlig å spise kaviar på skiva? Haks må du si. Jeg vil si at rogn er ekstremt rik på viktige næringsstoffer, så det, jeg vil absolutt si at det er ikke usunt. Altså, igjen så vil jeg, min bekymring vil være først og fremst veldig mye salt, men ja, og så er det da sukker, tilsatt sukker, men hvis du skal spise sukker, så vil jeg heller spise det i form av kaviar enn de fleste andre måter, for å si det sånn. Mm. Så jeg er ikke negativ til kaviaren jeg, altså. Nei. Og så synes jeg, grunnleggende sett, så liker jeg tanken på at man tenker på å utnytte ressursene. Ja. Men dette er ikke, er det torskeovn, eller er det loddeovn? Jeg tror, skal vi se hva det sto her. Et lite øyeblikk. Hadde du det her? Det er i hvert fall rogn, men det er kanskje både torsk og lodde, eller er det bare torsk? Nå ble jeg litt usikker. Og, men mens du leter, så kan jeg jo si at leveren, den er jo utgangspunkt for tran, ikke sant? Lettrøkt sukkersaltet rogn fra skrei, er det den vanlige kaviaren. Ja, det er det først og fremst det. Ja. Så har vi sett kaviar 60. Skal vi bare sjekke den fort, hva som er inne i her. At det er det samme. Det er da torskerogn 60%. Ja, det er torskerogn. Ja. Men det er jo klart, det er jo skreifisker, når du kommer inn, så er det veldig mye rogn. Det er jo gyteplass, ikke sant, for torsk inni de fjordene der de foran kommer. Så den er full av rogn. Ja. Så det er en fin måte å bruke rognet på. Og leveren, det er en fin måte å lage tran av leveren. Det går an å spise den også. Det er jo en rett. Torskelever? Ja, altså, de selger torskelever i butikken. Jeg har lagt den i år, men har jeg liksom ikke helt slått an? Nei. Slik koker du torskelever og torskerogn. Det burde også vært sånn der, slik forbereder du barna på å spise torskelever. Slik snakker du med barna om torskelever.
Ja da. Ja, nei, men er det da, hvilke ting er det gjenstår da å ta for seg på villfiskmarkedet? Jeg tror vi har dekket veldig mye. Vi har ikke gått inn veldig detaljert på fiskemetoder og bærekraft og sånt, men det er klart den trålingen, den bunntrålen, den er jo ikke noe spesielt bærekraftig måte å fange fisk på. Den roter opp, ødelegger sjøbunnen, og krever enormt mye hestekrefter på båten for å dra fremover, ikke sant? Så det er jo en... det blir ikke spesielt bærekraftig, den fisken som fanges på den måten. Men sjøøretten, eller ørretten, har vi ikke vært noe innom sjøørett, fjellørett, men det er mye av det som er oppdrett da. Den er vel, jeg vil jo tippe at den blir veldig sammenlignbar med laks og ørret. Laks og ørret er jo ganske like, altså sånn mellomfet fisk, som har de samme gode egenskapene som laksen. Ja. Så hva skal vi si, hva er det en god gammel oppfordring da? Spise fisk en gang i uka? Spis sill en dag og makrell en dag i veka. Ikke sei og torsk. Neida, men spis sjømat. Det var bare en ekstra sånn markedsføring av sill og makrell. Ja, det var det vi skulle få sill opp og... Men ja da, det absolutt, det bør vi spise mer av. Og det tragiske er at vi spiser mindre og mindre fisk. Ja. Til tross for en massiv kampanje, og alle er enige om at vi skal spise mer fisk, vil jeg tro. I hvert fall, ja, jeg tror ikke noen som mener at fisk ikke er bra. Hva kommer det, ja? Er det at de yngre ikke liker fisk, eller at det er tilberedelsestiden? Ja, det er jo det som kan man si er en av fordelene da, sånn sett med disse bearbeidproduktene, at de er raske å lage til. Ikke sant? Mm. Det er jo en annen sånn en kompromiss. Det raske å lage til, så det skulle ikke stå på det. Det er jo ikke tilberedningstiden, i hvert fall ikke hvis man kan spise, hvis det er greit å spise disse produktene. Ellers er det, vil jeg tro, det er mye smak, altså. At foreldre ikke er flinke nok til å hjernevaske ungene sine, som jo er en plikt som voksen, at du må hjernevaske ungene dine på mange forskjellige måter, en inkludert i å lære dem å spise ting som de instinktivt er motvillige til å spise. Men det er det som er at, skal vi si, mye av det, de produktene og ting man får i 2-3-4-årsalderen er så utrolig søtere og så mye mer deilig for et lite barn å spise. Og når du da introduserer fisken av alle ting på middagsasjetten i 3-4-årsalderen, så hva i helvete er dette her? Så står jo den utrolig kontrast til mye av det andre vi tilbyr. Og så er det om det er klemmeposer, prosessert mat, grøt, masse deilige saker. Så er det nettopp av den grunn så må man begynne tidlig, før de blir bevisste, selvbevisste, så må man, ja, jeg er 100% seriøs, fra 4 måneders alder skal man begynne å gjøre det i fisk. Og kjøtt og andre ting som vender deg til smaken. Så, og liksom lære deg at det får positive assosiasjoner. For veldig mye av den sosiale smak er jo bare noe tillærte greier. Ja. Jeg vet ikke hvorfor folk ikke liker fisk. Altså, det er liksom fisk... Det er liksom, folk liker ikke fisk, liksom. Det er liksom en slags greie. Det er veldig interessant det der, fordi dette blir veldig anekdotisk og lokalt, da, men det er jo ofte når vi har fisk hjemme, og så sier jeg hvis de ungene har besøk, da, ja, vi skal spise fisk til middag, har du lyst til å spise middag her? Ja, det kan jeg godt, bare vi har fisk, liker du det? Nei. Ja, og det skjer så ofte. Ja. Jeg tror jeg kan telle på en hånd at hvilke barn jeg kjenner som bare liksom, synes fisk er all right. Altså, der er det noe med... Og hvorfor man ikke liker fisk? Altså, det er klart det er mye smak på fisken, sant? Det er jo en veldig egenartet, særegen smak. Så det er en ny smak. Mm. Så hvis man ikke har lært seg... Og alle nye smaker vil man jo ofte litt avhengig av hvordan man er manipulert av foreldrene, men
mange vil da tenke, oi, dette var nytt, dette var ikke smak før, og så blir det liksom negativt. Ja. I stedet for, oi, dette var ny smak, så spennende. Ja. Sånn skal man gjerne vaske ungene til å tenke. Så spennende med ny smak, dette var gøy. Det du sier, det akkurat det jeg gjorde med mine. Jeg skal sies at den yngste jeg har, fortsatt en liten jobb med å spise fisk. Det er faktisk, det jobber jeg nesten veldig mye med poteter også, bare for å få alt på stell. Men med det første barnet, så da kunne vi gjerne ha en vanlig voksen fiskemiddag, og restene da, tok vi da, og om ikke i blenderen, så tok vi det, da snakker vi om det var under ett år, så tok vi og blenda ut fiskemiddagen med poteten og all grønnsål, og lagde en slags sånn sløsj av det. Og så når det ble 2, 3, 4, så hadde vi jevnlig fisk, og manipulerte henne da, til å like dette her fra dag igjen, så at det falt veldig naturlig inn da. Det skal ikke komme noe råd her, men det å begynne med fisk i 2, 3, 4 års alderen. Nei, 4 måneders alderen. Ja. Men så bare at du kan begynne med liksom litt sånn myk konsistens og gå opp stigen der. Masse smør, pøs på med litt brokkoli og grønnsaker og sånt. Så blir den jobben så utrolig mye enklere. Ja. Når de kommer opp i den 3-4-5 års alderen. Absolutt. Og det er ikke noe sånn, altså det er faktisk forskning som støtter en sånn tilnærming. At dette med å introdusere barn og far disse smakene før 1-2 års alderen kan være en viktig for å lære dem å sette pris på disse smakene som er nye. Det er jo akkurat det samme med grønnsaker, og grønnsaker har akkurat det samme greiene med seg, at det er veldig det er ny smak. Ja. Så jeg tror ikke dette er nok en del av utfordringen. Jeg gir ungene, det er interessant, jeg bare gir dem en biff, bare en biff på asjetten. Og det begynte de bare å spise i 7. Men det er rå biff? Nei, altså stekt biff. Men da var det ikke noe, det introduserer ganske sent, bare biffen. Det funket helt fint. Det er en lettere inngang igjen enn den fisken, vil jeg begynne med mye, mye før da. Datteren min spiser, vi tar gjerne en liten bit rå biff med før vi steker den, bare for liksom også nam. Litt carpaccio før middagen. Ja, men altså, det er rått storfekjøtt, det er jo faktisk er utrolig godt. Ja. Eller det er en rå kylling. Rå kylling er nok ikke helt det samme, nei. Det er noen sånne kjøttinfluenser, eller noen sånne gærninger på Instagram, jeg ser TikTok, som spiser rå kylling. Skal spise rå kylling i 100-200 dager til han dør. Til at han eventuelt blir syk, men han har fortsatt ikke blitt syk. Så nei, risikoen er nok veldig liten, men det er jo smitte som er risikoen. Da. Ja, ikke noe annet. Nei. Altså bakteriell smitte. Men norsk kylling for eksempel er jo... Det er ikke noen stor risiko for å bli syk, men ja. Det er ganske mye mer delikat å spise rått kjøtt enn rå kylling. Det kan være flest være. Ok, men det var jo en litt digresjon her på slutten, men vi er i hvert fall enige om at fisken, den sjømaten, den er veldig verdifull. Vi tar bare et kort, bare før jeg glemmer det. Det er jo også flere som jeg har sagt til å snakke med vilfisk. Nå kommer jeg tilfeldigvis over det her. Jeg vet ikke om du er kjent med det, og jeg tror ikke du er spesielt bekymret for det. Dag og Hesten var heller ikke det, men det er jo, skal vi si, ernæringsfolk virker veldig opptatt av det her, med miljøgifter, tungmetaller i havet, som da kommer inn i vilfisken og inn i våre kropper. Hva tenker du der? Det er absolutt en bekymring som det er verdt å ta med seg. Og det er dessverre slik at alle disse miljøgiftene som jeg bruker, dioksiner for eksempel, og bromerte flammehemmere, og så videre, de havner jo i havet til slutt. Ja. Og så er det slik at mesteparten av de fiskene vi spiser, er karnivåret. Altså de er høyt opp i næringskjeden. Torsk og laks, de spiser jo fisk som spiser dyr, som spiser andre dyr, og som deretter spiser alge. Ja. Så det er helt sikkert forskjell på fiskeartene. Jeg vil tro at sill og makrell igjen. Slå en slag for sill og makrell. Det er stimfiske, men jeg vil tro at kanskje de ofte spiser litt, i hvert fall sill, litt lavere nede i næringskjeden. På kanskje krill og den typen ting. Og dermed kanskje har noe lavere oppkonsentrasjon av miljøgifter. For det er det som skjer, ikke sant? For hvert nivå du går gjennom, så blir giftene blir igjen. Ikke sant? Og det blir der...
så de oppkonsentreres etter hvert som du kommer opp over, og derfor så er disse råfiskene utsatt for å ha det. Men jeg er ikke sånn, jeg er heller ikke så bekymret som jeg sier at ikke spis sjømat, for da må man gjøre denne veldig viktige øvelsen, kost-benefit. Ja. Og fordelen med fisken er næringsmessig, og bærekraftsmessig også, kan man si, er så store at de overskygger min vurdering at det positive effekten er større enn den negative effekten. Ok. Det får være siste ord da. I villfisk-episoden så skal vi ta for oss litt skalldyr nå. Det er sånn snasent. Skalldyr og bløtdyr. Ja. Men det kalles ofte, samlebetegnelsen er skalldyr. Ja. Hvis jeg har forstått det riktig. Men dette er igjen et eksempel på litt sånn uryddig taksonomi på maten vi spiser. Ja. Men bløtdyr er da skjell. Og ja. Altså, det virker kontraintuitivt, men altså, blåskjell, østers, er også bløtdyr. Ja. Sammen med blekksprut og sjøpølse og den typen ting. Mens krepsdyr er også skalldyr. Ok. Men de er også kommet i samme kategorien, men det er jo de er en annen, de er ganske langt ifra hverandre, rent sånn slektskapsmessig. Jeg tror jeg må be deg gjenta dette her i neste episode, for de som da ikke har hørt slutten av denne, så de får med seg en informasjon i neste avsnitt. Så setter vi en liten pause der, og så fyller vi på kaffekoppen til professoren her, og så fortsetter vi. Ja. Ja, tusen takk for at du har hørt på denne episoden av Wolfgang V. Uncut, som alltid er sponset av Comfy Balls, verdens mest komfortable boksershorts. De holder jo til ute i min egen kommune her i Bærum kommune. Jeg synes det er veldig hyggelig med sånn kortreist samarbeid med da vår egen bokseprodusent Comfy Balls, som da ikke springer ut av en sånn idrettsutøver som skal gå solo eller sånn, ha et forretningseventyr og skal selge boksershortser. Dette her er rett og slett et utgangspunkt i at vi vil lage en boksershort som rett og slett var helt unik og tok vare på ballene på en helt ny måte som de andre boksershortsene ikke gjorde. Så det er et bittelite norsk industrieventyr her med Comfy Balls, som jeg er veldig glad for at sponsorer den podcasten her, og det kan, du kan selvfølgelig gå inn på comfyballs.no, og så skriver du Wolfgang 15, så får du da en hyggelig liten rabatt på boksershorts der inne, hvis du da går inn på comfyballs.no og skriver Wolfgang 15.